Og Kjell Olav og Kristin er ferdig med hånderuten. Nå er på tide å kose seg litt. Da var tobakken i boks. Alt i orden. Da har vi gjort det vi skal. Skal vi ha en kaffe eller en øl? Ja. Her er kaffe her. Ja. God dag. Hva skal vi ha gått med en øl eller en kaffe? En øl. Sånn. Det er tungt. Hva har jeg sett? Jeg glemte tralla, vet du. Setter oss her. To øl. Skal du ha bevis, eller? Nei, det går bra. Ja. Det skal vi reise en gang til, du. Det var fint her. Det var trivelig. Trivelig her. Sven. Den er 34. Jeg kjører ikke bil, så jeg kan godt ta en øl. Nei, nå er det ingen fare. Jeg sitter på buss. Jeg reiser mye til Sverige, vet du, at jeg kan jo snart ren svensk også. Jeg reiser mye, vet du. Takk så mye, og mye. Har du glass her, da? Da var jeg med glass. Takk skal du ha. Du er med tørst, du. Ja, det er koselig folk, det er TV3-folk også, da. Ja. Du ser. Så det har ikke vært noe mas på meg, i hvert fall. Vet du med den veien? Det er utsikt. Åh, det er røkt, det nå. Men jeg har et triks på den. Jeg har et triks på denne, vet du. Jeg er så hard enn de klyper, vet du. Sånn. Sånn. Gikk det? Ja, det gikk. Uff, jeg er så sjelven i dag. Åh, har du sett? Satt opp hele natt, vet du. Vi feiret i går. Vi har vært sammen i 4 år. Vært sammen i 4 år? Ja. Forlovet for 4 år siden. Ja, jo. Satt opp og koset oss og hørte på svenske musikk. Ja. Svenstopper. Det var koselig det da. Ja, det var koselig det da. Ja, det var det. Og skål. Ja, man må nyte livet så lenge han kan. Ja. Så lenge han er snill og grei, så går det. Det var lønne seg det. Ja da. Og det var godt. Det var litt varm, men... Ja. Varm. Ja. Så det.